Archer, yeah. Ah. Røsket opp hele sulaviten her. Stilig. Det har vært et gammelt tre, så har han gravd ut innmaten her. Dette har skjedd i natt, for det var ikke snø i går. Ja, da jeg ved et sted der jeg har beverfellene mine. Og her har jo beveren gnagd bjørka tvers over. Når jeg var her sist nå, så var det helt ferske spor av mink. Ganske stor mink. Og hadde brukt den brua der. Og derfor har jeg satt opp ei minkfelle her. Og sånn ser den ut. I tilfelle han skulle være ivrig å komme tilbake igjen. Jeg håper reven ikke driver å ta den av, siden jeg skal tilbake. Nå vil minken klatre over her, og så vil den hoppe opp hit, og så vil den kjenne lukta der. Forhåpentligvis. Det vet vi jo ikke. Så det er et annet sted jeg har sett mye minkspor i hele våres, og litt grann nå. Så det gjør de å hugge borti her også. Så spørs hvor lenge det er skog her.